Ja, hei, jeg heter Lise Urseth. Jeg er fagleder for miljø og klima i Hamar kommune. Og de siste to årene så har Hamar fått lov å være med på å lage en veileder i klimabudsjett, som da forhåpentligvis alle kommunene i Norge kan bruke. Det prosjektet det har vi hatt sammen med Oslo og Trondheim, og har da pågått i drøyt to år nå. Prosjektet er for så vidt ferdig, men vi har fortsatt en del jobb da med å hjelpe kommuner rundt omkring, holde litt presentasjoner og bidra der vi kan. Så jeg har lyst til å fortelle litt om den veilederen i dag da. For det er jo fortsatt litt sånn forvirring rundt omkring i Kommune-Norge, for hva er et klimabudsjett egentlig? Og hvordan skal man gjøre hvis man skal lage det? For de som har lyst til å se på veilederen, for de som ikke allerede har gjort det, så ligger det en link her, og presentasjonen blir da delt fra Espen etterpå. Denne veilederen den ligger på KS sine sider og er da tilgjengelig for alle der. Den er delt opp i kapitler, sånn at det skal være ganske greit å komme inn på det du faktisk lurer på. Skal ikke behøve å lese en hel PDF-blekke. Det er en webbasert veileder. Og målet er jo at veilederen skal funke for alle, sånn som jeg sa, uansett hvor stor eller liten kommune det er, hva slags utslippsutfordringer man har, og hvor mye ressurser man har. Et klimabudsjett kan være så mangt, og det prøver vi også å åpne opp for i veilederen da. Og det er klart at erfaringer og utfordringer det varierer veldig fra kommune til kommune og fra fylkeskommune til fylkeskommune. Veilederen skal også kunne brukes av fylkeskommunene. Så hva er et klimabudsjett da? Det fantes jo ikke noen nasjonal definisjon på det når Oslo, Trondheim og vi startet med denne her veilederen. Men vi har valgt å definere det på vårt vis. Og det er at klimabudsjett er et styringsverktøy for å nå allerede vedtatte mål om klimagassreduksjon. Altså klimabudsjett er egentlig mer en sånn handlingsverktøy for å nå de målene du allerede har satt deg. Og klimabudsjettet har vi vært veldig klare på at det bør være en integrert del av det ordinære budsjettet, altså handlings- og økonomiplanen, eller HUB-en som vi ofte kaller det da. Her må prosessene være samstemt for at man faktisk skal klare å gjennomføre tiltak i klimabudsjettet. Og så er det jo sånn at i et klimabudsjett så har du en utslippsramme som du bør holde deg innenfor, akkurat som man har en budsjettramme i et vanlig budsjett. Og det er mange paralleller her. Litt sånn, hva er det som er nyttig å ha på plass før man starter jobben med et klimabudsjett? For det første, det gjelder jo for så vidt det meste i en kommune, man bør ha et politisk vedtak om at man faktisk skal lage det her. Det kan være greit å ha på plass i alle sammenhenger. Og så bør man også ha et politisk vedtatt mål for klimagassreduksjon. Vanskelig å lage et budsjett hvis man ikke vet hvor man skal og hva man faktisk da har å rutte med. Så må man også ha et utslippsregnskap. Og det har vi jo alle sammen, det skal Thomas presentere etterpå. Altså Miljødirektoratets kommunefordelte direkte utslippstall. Det er et veldig greit utgangspunkt for å lage et klimabudsjett. Og så er det jo sånn at om man ikke har på plass akkurat det her tallfestet målet for klimagassreduksjon, så kan man jo starte jobben med hvordan man skal lage et klimabudsjett. Men før man lager det ferdig, så bør man i hvert fall ha et mål. Vi har delt inn klimabudsjettarbeidet i fire faser i veilederen vår. Da skal jeg starte litt med første fase. Og det er jo oppstart av klimabudsjettarbeidet. Og det handler mye om organisering. Rigge liksom en prosess, rett og slett. Hvor da forhåpentligvis ledelse og arbeidsmaur er enige om hva som skal skje. Og vi har vært veldig tydelige på at klimabudsjettet det bør være forankret både på høyeste administrative nivå, da som regel kommunedirektøren, og på det politiske nivå. Og at arbeidet med klimabudsjettet det bør følge budsjettprosessen til kommunen og vedtas samtidig. Av de samme milepælene som handlingsøkonomiplanen for øvrig,
og innarbeides i de samme styringsdokumentene. Og så er det også sånn at det ikke så mye vits for en stakkars ensom klimarådgiver å sitte og lage et klimabudsjett for seg selv. Her er det mange som må bidra, både ledelse og ikke minst økonomiavdeling. Her er det veldig mye som går på tvers av klima og økonomi. Og vi har også satt veldig pris på å ha med analyse- og statistikkompetanse, for her er det mange tall, ting som skal forstås og analyseres, kanskje framskrives hvis man er så avansert i klimabudsjettet. Men at den type kompetanse kan også være greit å ha. Og ikke minst økonomimedarbeider som har god kunnskap om selve handlings- og økonomiplanprosessen. Så må man bestemme seg for systemgrenser i klimabudsjettet sitt. Hva er det det skal omhandle? Skal man i første omgang bare lage et klimabudsjett for kommunen som virksomhet? Her illustrert med en ganske liten rød prikk. Det er jo det minste på en måte utslippet hvis man bare ser på kommunen som virksomhet og direkte utslipp. Men man kan starte der. I andre enda så kan man se på hele kommunen som geografisk område og fotavtrykket til alle innbyggerne. Da får man et veldig stort fotavtrykk og mange mulige tiltak. Det vi har anbefalt i veilederen er å følge systemgrensene til det utslippsregnskapet som Miljødirektoratet lager. Rett og slett for at da har man tallene i utgangspunktet. De er gratis og tilgjengelige for alle kommunene. Så det er kanskje det enkleste å starte der da. Og da ser man jo på de direkte utslippene, men for kommunen som geografisk område. Altså den sirkelen her som er illustrert med 500 000. Men det er et valg man må ta og være helt klar på i budsjettarbeidet. Og så må man rigge denne prosessen. Hvordan skal klimabudsjettet leve gjennom året? Når er de viktige milepælene? Når er det rammevedtak? Skal man ha en egen del om klimabudsjettet på strategikonferansen tidlig på året? Jeg vet at tidspunktet for de forskjellige tingene varierer veldig fra kommune til kommune, men sånn rent skjematisk da, så har vi fremstilt det sånn. Man må i hvert fall være helt tydelig på hva skal skje når, også i klimabudsjettprosessen. Når man har fått på plass det grunnleggende, da kan man komme til å utarbeide og effektberegne tiltak. Rett og slett finne ut hvilke tiltak er det vi skal få inn i klimabudsjettet. Og hva er effekten av de tiltakene? Og da må man jo nesten starte med utslippsregnskapet. Og det skal jo Thomas si mye om etterpå. Men det er litt viktig å presisere at kommunene er så forskjellige. Selv sagt på mange måter. Det er størrelse, utfordringer, demografi, geografi, alt mulig, men også i utslipp. Så her illustrert ved en sirkel som da viser Trondheim sine utslipp og Vågan sine utslipp. Og Trondheim har en ganske sånn tradisjonell byutslippssirkel, hvis vi kan kalle det det. Det er en del veitrafikk, energiforsyning, anleggsvirksomhet, litt sånn typisk bybilde egentlig. Men Vågan har jo et helt annet bilde. Der er det veldig mye sjøfart, blant annet, og da er det jo kanskje naturlig å begynne med den delen. Og det vet jeg også at de jobber med, for eksempel det her med landstrøm nå. Så at utslippsregnskapet bør jo si noe om hvilke tiltak du faktisk setter inn da, som kommune. Så at bruk mye tid på å forstå utslippsregnskapet, det er vel kanskje et stort tips her. Når man først har sett på det, da, så kan man jo begynne å se på de historiske utslippene. I den figuren her så er det illustrert med den litt sånn krullete streka. De historiske utslippene går litt opp og ned, og noen sektorer kan hoppe litt opp og ned. Men få et bilde av hva har utviklingen vært over tid. Så kan man jo velge å lage en referansebane hvis man vil det. Veilederprosjektet har vært ganske tydelig på at det
ikke noe man behøver å gjøre, for det litt jobb, men det kan også gjøres på en veldig enkel måte. Men en referansebane er rett og slett å si noe om hvordan man tror at utslippene i kommunen vil utvikle seg hvis man ikke gjør tiltak. Og stort sett så tror man at utslippene vil gå litt ned, da på grunn av teknologiutvikling. Så spesielt i kommunene som har en del veitrafikk og utslipp fra det, så vil man kanskje få en svak reduksjon. Men samtidig så er det jo mange som har økende folketall, og da kan de kanskje gå litt opp på grunn av det. Sånn at se litt på hva man tror da, hvordan vil det her utvikle seg, og der finnes det en del tall fra blant annet TØI som sier noe om hva som er forventet da. Men som sagt, det her er kanskje for viderekommende å lage en sånn referansebane. Men det man kan gjøre når man har det, det er jo å se på, ok, hva er gapet, for eksempel i 2030 da, mellom det utslippsbildet man har i referansebana og det målet man faktisk har satt seg. For da, hvis man har liksom kontroll på det gapet mellom målet og hva man tror man har av utslipp i 2030, da kan man si noe om hvilke tiltak som faktisk må gjennomføres. Så kan man også lage seg da en tiltaksbane etter hvert, når man har klart å regne på potensiell utslippsreduksjon fra tiltak man gjennomfører. Men som sagt, det er ikke noe man må gjøre for å lage et klimabudsjett. Det kan være også en enkel handlingsplan uten denne her type regnestykker, men det er mulig, og vi har prøvd å beskrive i veilederen hvordan man gjør det på enklest mulig måte da. Så har man kommet til det å utarbeide klimabudsjett. Ja, nå hoppet jeg litt sånn enkelt over selve det å kvantifisere tiltak, for at det skal Thomas gå en del igjennom hvilke verktøy man har for det da. Men når man skal utarbeide selve klimabudsjettet, så er det jo en del ting man kan ha i det. Det er litt som man velger selv. Men man bør i hvert fall ha en presentasjon av kommunens klimamål. Hva er det egentlig vi skal oppnå? Hvilket målår har vi? Og hva måler vi fra? Hva er referanseåret? Så kan man jo si litt om de historiske utslippene. Hvordan har de utviklet seg over tid? Og da legger Miljødirektoratets utslippsregnskap til grunn. Så kan man jo gjerne ha med en situasjonsbeskrivelse. Hvilke tiltak er det som allerede er i gang? Og kanskje noen estimater for da utslippsreduksjoner for de eksisterende klimatiltakene. Og så kan man som sagt ha med en referansebane og en tiltaksbane. Og så kommer kanskje den viktigste delen, altså tiltakstabellene. Det er tabeller som presenterer eksisterende og foreslåtte klimatiltak, og da en beregnet utslippsreduserende effekt. Og så skal jo det sies at, i hvert fall for Hamar sin del, så har vi mange klimatiltak. Jeg har faktisk kommet litt ut av tellinga for det budsjettet vi legger frem nå. Men jeg vil tippe vi har kanskje 40 klimatiltak. Og av de, så er det 3 vi har kvantifisert. Så det er jo ikke så innmari mange. Men det vi kan kvantifisere er jo tiltak som elektrifisering av egen bilpark, bruke gass fra avfallsdeponier, og noen sånne helt sånn konkrete tiltak, det klarer vi å kvantifisere. Og så er det utrolig mange vi ikke klarer. Og derfor har vi delt opp alle tiltakene i forskjellige tabeller. Vi har en tabell for sånne tiltak vi da faktisk klarer å effektberegne, så har vi en innenfor direkte utslipp med tiltak som vi ikke klarer effektberegne, for eksempel bygging av sykkelveier. Altså det antar vi jo har en effekt, men vi klarer ikke å si hvor mye. Så har vi en tiltakstabell for indirekte utslipp, altså alt vi gjør innenfor energi, egne bygg og så videre, holdningskampanjer, gjenbruk, alle mulige sånne ting. Så har vi også en tabell for utslipp og opptak i arealbruk, altså skog og arealbruk, hvor blant annet gjødsling av skog er med. Så har vi en siste tabell for eksterne tiltak, for det er jo sånn at
Det er jo ikke bare kommunen som gjør ting i kommunen. Så vi har med en del fylkeskommunale tiltak da, som kan ha innvirkning på våre utslippstall. Sånn at de tiltakstabellene, de kan være lurt å tenke gjennom om de skal deles opp. For kommuner som bruker framsikt, så er det laget et veldig greit oppsett på det her. Vi bruker det. Og der velger du hva slags type tiltak du legger inn. Men i hvert fall ha et bevisst forhold til hva slags type tiltak er det du lager. Så bør et klimabudsjett også inneholde en beskrivelse av finansiering og ansvar da, for gjennomføring av klimatiltak. Hvor skal pengene komme fra? Er det knyttet til et investeringsprosjekt for eksempel? Og hvem skal gjennomføre og når? Det er viktig. Når man har fått på plass klimabudsjettet, da, det er jo for så vidt enkelt nok å beskrive i teorien hva man skal gjøre, og hvem som skal gjøre det, og når det skal skje, og så videre. Men så kommer man jo til rapportering og oppfølging, og det er jo da man virkelig finner ut om det her funker. Nå leverer Hamar sitt femte klimabudsjett nå, og jeg kan ikke påstå at vi er helt på track allikevel. Her er det ting som må gå seg til, prosesser som må på plass. Men det begynner jo å gå seg til. Men det er et ganske sånn langsiktig prosjekt, det å lage et klimabudsjett og få det til å sette seg i hele organisasjonen. Men veilederen har vært veldig opptatt av den delen her, altså rapportering og oppfølging. Ting må funke gjennom året, og vi må ha noen rutiner på hvordan det skal skje. Så det årshjulet her er ganske sånn avgjørende. Vi må helt til å ha kontroll på kunnskapsgrunnlaget, hvordan går det her, hvordan er egentlig bildet vårt. Sørge for at styrende dokumenter er oppdatert med det man vil ha med da, i et klimabudsjett. Man skal ha frister for gjennomføring og ansvarsfordeling, og alle skal rapportere på det. Vi har nå tertialrapportering på ganske mange klimatiltak. Og så er det noen som er mer sånn årsrapportering. Men det kommer litt an på hva slags type tiltak det er da. Men det å hele tiden se på tiltakene, hvordan går det? Var det her egentlig et teit tiltak? Kanskje vi ikke skal gjennomføre det i det hele tatt, for det ikke funker. Hele tiden korrigere og se på hva er det egentlig som er lurt. Og hele målet da med et klimabudsjett, det er jo å komme fra ord til handling. Helst ikke være her som lunsj ofte er da. At målet er å snakke om klima. Klimabudsjettet skal gjøre det litt mer operativt enn det. Det er i hvert fall målet fra veilederprosjektet sin del da. Hvis det er folk som ikke har sett de kursene her, så kan jeg jo anbefale det. Vi holdt en webinarserie i vår, veilederprosjektet, og de ligger på en egen sånn kursside som det også er link til her. Og det er en litt sånn grundigere innføring i hvordan gjøre de forskjellige delene av klimabudsjettet da. Jeg håper at det er lettfattelig beskrevet der. Men det var egentlig det jeg tenkte å si. Så takk for meg. Så bra. Takk skal du ha. Er det noen som bruker om det er din mikrofon eller ikke? Sitter du med en høytaler? Det var litt ekko. Nei, nå er det borte. Det kommer noen hender, noen klappende hender her. Vi tjener det. Da er det lov å spørre Lise om det dere vil. Dere kan rekke opp hånda og ta ordet, eller så kan dere skrive inn i chatten. Jeg kan jo begynne. Det er nok en del deltakere her som tenker at dette her, det kommer til å kreve ganske mye arbeid, og vi har ikke kapasitet per i dag. Jeg lurer på om du kunne si, altså det er to spørsmål på en gang da. Hvor mye ressurser tenker du trengs for å lage et fornuftig klimabudsjett? Og det andre spørsmålet er,
Kan man samarbeide med andre kommuner om dette? Eventuelt, hva kan man samarbeide om? Ja, altså jeg tror man kan lage klimabudsjett som sagt på utrolig mange forskjellige måter. Og det har vel Oslo og Hamar og Trondheim for så vidt vist, at her er vi på ganske sånn forskjellig ressursnivå, og det bærer også budsjettet våre prega. Sånn at jeg tror det kan være en ganske liten kommune og helt fint klare å lage et klimabudsjett, men da at man kanskje bruker tida på tiltaka mest, og få liksom opp noen bra tiltak, ansvarsplassere, sette frister på det, og kanskje bruke mindre tid på den teoridelen, da. Rett og slett å få til handlinger. Men også for Hamar sin del, så har jeg vært alene på miljø- og klimaområdet mens vi har holdt på med det her, og det er jo gjennomførbart. Mm-hmm. Absolutt. Ja. Og du har ikke brukt all tiden din på dette, du har sikkert gjort mange andre ting også. Ja, naturforvaltning og forurensning og alt mulig rart, så det er sånn det er. Men klart at samarbeid med andre kommuner, og spesielt hvis man har nabokommuner med ganske sånn like utslippsutfordringer, så vil jeg absolutt ha prøvd på det, å lage et samarbeid. Og så er det jo ofte sånn i regioner at man har litt sånn rare punktutslipp også. Altså for Hamar sin del så har vi for eksempel energianlegg, altså søppelforbrenninga. Utslippet for det kommer jo her, mens det er jo egentlig, dekker jo en hel region. Så ser jeg ting litt sånn i sammenheng, er ikke så dumt uansett. Nei, ikke sant? Hvis kommunene kan jobbe mot et felles mål, så høres jo det lurt ut. Men en ting som jeg bare gjetter på er viktig, det er å involvere de andre ansatte i kommunen, altså andre avdelinger i kommunen, sånn at ikke... Det funker vel kanskje heller ikke at miljørådgiveren i 3-4 kommuner samarbeider om å lage budsjett for hver sin kommune, og så kommer de tilbake med et ferdig budsjett. Det er vel en del arbeid som skal gjøres internt i kommunen for at dette skal bli bra. Mm. Ja, og det er også noe jeg er ganske tydelig på, at tiltakene må komme fra de som faktisk skal gjennomføre tiltakene. Og det er sånn vi jobber her. Og da er det egentlig sånn at jeg har nøkkelpersoner rundt omkring i kommunen som jeg har stadig dialog med, og vi på en måte blir enige om tiltak sammen, og som regel her kommer ideene derfra. Mm. Jeg skal ikke tre noen tiltak nedover noen i det hele tatt, for det blir ikke bra. Mm. Det må være et ønske om å gjøre noe. Mm. Mm. Bra andre. Mm. Ja. Det har kommet et spørsmål i chatten her nå om utslipp fra realbruksendringer. Tenker du det blir mest riktig å regne det med som utslippskutt dersom man lar være å bygge ned visse arealer, for eksempel som ligger i KPA, eller å bare la det stå som null dersom man lar arealene være? Nei, i mitt hode så er det null, for at man faktisk ikke endrer noen ting. Man kan kanskje tenke annerledes hvis du har en vedtatt reguleringsplan som du gjør om, sånn at du faktisk ikke bygger. Da kan jeg kanskje være mer med på det, men ja. Mm. Ja, man bør vel kanskje ta utgangspunkt i de utslippene som er i dag, og eventuelle endringer av det, ja. Ja. Bare fortsett å komme med spørsmål, imens så kan jeg fortsette å plage deg. Et litt sånn ubehagelig, den ubehagelige sannheten om at innen 2030 så skal vi i Norge ha halvert utslippene våre. Det er nasjonale mål. Hvor finner dere tiltak i Hamar som gjør at man kan klare det? De tiltakene tror jeg ikke vi har funnet igjen av, for at det er ganske massivt å halvere utslippet. Og så er det jo den utfordringen med at man ikke klarer å regne på de aller fleste av tiltakene man gjør. Mm. Men samtidig så må man jo liksom tørre å si at ja, men alle de tiltakene her i sum vil jo utgjøre en forskjell, selv om vi ikke klarer å sette to streker under det tallet. Og så må man også se litt på den utslippsprofilen man har. Altså for vår del så er 40% av utslippet fra søppelforbrenning. Og de får vi i utgangspunktet ikke gjort noe med alene. Da må man liksom på karbonfangst og ikke engang Oslo komme dit, så det er et stykke fram. Men da får man se litt bort ifra det da.
akkurat det punktutslippet og heller jobbe med det vi kan. Altså arealbruk, kjempeviktig. Veitrafikk, utslipp fra anleggstrafikk. Heller ta tak i der det man faktisk kan, men de 50% av de, ja, det blir en utfordring. Men dere har satt en sånn systemgrense som omfatter utslippene fra kommunens virksomhet og alle andre direkte utslipp innenfor kommunens grenser i deres klimabudsjett. Har dere, men kanskje dere har gått så langt at dere sier at i hvert fall kommunens, altså utslippene fra kommunens egen virksomhet, der skal vi klare å finne tiltak så vi når den 50%. Ja, det tror jeg vi gjør. Det er jeg ganske sikker på, for vi bytter jo alt av kjøretøy og begynner å få ganske strenge krav til leverandører og sånne ting. Altså, så vi ser jo absolutt på indirekte utslipp også, men vi regner ikke på det. Mm. Men vi har jo veldig mange tiltak, og det kan jo være fryktelig mye forskjellig. Nå satte jeg inn at vi skal bytte kjøleanlegg i Vikingskipet som klimatiltak, for at det sparer faktisk 800 000 kWh i året. Mm. Og det mener jeg er såpass mye at det er verdt å få med et klimabudsjett. Mm. Ikke sant, ikke sant. Kjempebra. Du, vet du hva, nå lurer jeg på om Thomas er tilbake. Kan ikke du dukke opp på skjermen her, Thomas, hvis vi har fått deg med nå? Veldig bra. Da tror jeg vi sier foreløpig tusen takk til deg, Lise. Det er kjempefint hvis du kan henge med og være med på å svare på spørsmål litt senere i dag også. Har du anledning til det? Ja, det går fint. Ja, kjempefint. Da, Thomas, håper vi at PC-en din har blitt frisk, ja. Og at du er klar. Så, ja. Ordet er ditt, vær så god, Thomas. Takk for det. Da skal vi krysse fingrene for at PC-en ikke klikker igjen. Skal prøve å ikke røre den for masse. Så takk til Lise for at du kunne ta din presentasjon først. Jeg tror ikke det har så mye å si, det er kanskje like greit egentlig. Så får folk se litt hva et klimagassregnskap kan brukes til. Men for å begynne der jeg slapp det, så heter jeg altså Thomas Seim og jobber i Miljødirektoratet. Jobber i seksjon for utslippsregnskap og metode. Og vi har blant annet ansvar for å rapportere Norges klimagassutslipp til FNs klimakonvensjon. Og i tillegg så gjør vi litt andre ting, og det er jo blant annet å lage dette klimagassregnskapet for kommuner og noen beregningsverktøy som er knyttet til det. Og ja, det er viktig å presisere at det er klimagassregnskap for kommuner og fylker. Og det jeg skal snakke litt om i dag, skal jeg først snakke litt om Norges nasjonale utslipp. Og hva det er og hvor de kommer fra. Og så hoveddelen, klimagassregnskapet for kommuner. Jeg skal si litt om rammer og metode. Det synes jeg er viktig å ha kunnskap om. Rett og slett å vite hva som inngår i regnskapet og hva som ikke er med. Og på hva måte utslippene er beregnet, rett og slett. Jeg skal si litt om hva det kan brukes til. Og så litt om et eget regnskap for skog og arealer for kommuner og fylker. Og så avslutte litt med å snakke litt om andre verktøy som vi har da. For å beregne effekt av klimatiltak og et verktøy for å beregne effekt av arealbruksendringer. Ja. Så først, Norges utslipp av klimagasser. Det er jo SSB som statistisk sentralbyrå som beregner utslippene i utgangspunktet basert på ulike statistikker som de har. Og så er det da oss i Miljødirektoratet som har ansvar for å rapportere utslippene til FNs klimakonvensjon hvert år. Og FNs klimakonvensjon har ganske klare retningslinjer for hva som skal være med i et sånt utslippsregnskap. Både hvordan du skal beregne utslippene og hva som er rammene da. Og det er noe som Norge og alle andre land må forholde seg til. Og kort fortalt da, så inkluderer Norges utslipp alle direkte utslipp og opptak av klimagasser som skjer innenfor Norges territorium. Og det blir jo rapportert på et veldig detaljert nivå. Jeg har ikke talt på hvor mange ulike kilder det er snakk om, men det er ganske mange da. Og som regel når du viser utslippene
sånn som den figuren til venstre her, da, så blir de samlet i ulike hovedsektorer. Og som du kan se her, hvis det ikke er for utydelig, så er jo det olje- og gassutvinning, industri, veitrafikk og ja, annen transport, da, som er luftfart, sjøfart og motorredskaper, noen av de største utslippssektorene. Og det som ikke er med den figuren er jo utslipp og opptak av skog og arealbruk, som også er jo viktig, som er en stor utslippskilde, ikke minst på grunn av nedbygging av arealer, og et veldig stort opptak av karbon da, i skogen i Norge. Og så er det viktig å presisere at det er en del ting som ikke er med i et sånt regnskap, og det er jo da blant annet utslipp av varer og tjenester i andre land. I Norge så importerer vi jo veldig mange varer, og de blir jo, når de blir produsert i utlandet, så er det ofte utslipp i forbindelse med det. Og de utslippene blir jo da rapportert av det landet der utslippene skjer. Og likt er det med det vi eksporterer, for eksempel olje og gass da. Så rapporterer vi utslippene som skjer når det blir produsert, men når det blir forbrent, så blir det rapportert i det landet det blir forbrent. Og så er det jo da to spesialtilfeller, internasjonal luftfart, internasjonal skipsfart, som det finnes tal på, men som ingen vet har ansvar for egentlig. Og det er jo da transport mellom to lufthavner, eller vanlige havner da, mellom to land. Så det er sånn kort fortalt om det nasjonale utslippsregnskapet, og så skal jeg gå litt over på klimagassregnskapet for kommuner og fylker, og litt om rammer og metode. Og det er jo i hovedsak samme avgrensning som det nasjonale regnskapet, med direkte utslipp med geografisk avgrensning. Og der den geografiske avgrensningen er jo da kommunegrensene. Og likt som nasjonalregnskapet da, så er jo indirekte utslipp, for eksempel produksjon av varer i andre kommuner, det vil jo være inkludert i den respektive kommunen da. Så jeg kan ta et eksempel med, det enkleste er jo kanskje en bil. Når du kjører, så er det utslipp fra eksosrøret. Og de utslippene vil jo bli plassert i den kommunen der du kjører. Så når du krysser kommunegrensen, da, så vil utslippene bli plassert i den kommunen som du kjører til. Og for eksempel utslipp fra produksjon av bilen, det vil jo være inkludert der den er produsert. Så hadde den vært produsert i en annen kommune, så ville det vært inkludert der, gjerne i sektor industri. Men når det gjelder biler, så er det ofte i utlandet, og da vil ikke det være inkludert i regnskapet i det hele tatt. Viktig å huske på hva gasser som er inkludert. Det er jo klimagassene CO2, metan og lystgass, som blir vist på nettsiden med enheten CO2-ekvivalenter. Og det, de fleste vet sikkert hva det er, men bare for å forklare det, da, så er det jo sånn at CO2-ekvivalenter er måleenheter som blir brukt for å sammenligne oppvarmingseffekten til ulike klimagasser, altså oppvarmingseffekten på atmosfæren. Så derfor regner vi alle om til en felles enhet, som da er CO2-ekvivalenter, som er mest vanlig, rett og slett for å tydeliggjøre hvor masse de ulike gassene bidrar til global oppvarming. Ja, så det er kort fortalt da. Regnskapet er fordelt på 9 hovedsektorer, som du ser i det søylediagrammet til høyre der. Og hver av de er fordelt på ytterligere utslippskilder da. Så totalt er det 35 utslippskilder i klimagassregnskapet på kommuner. Og et eksempel på en utslippskilde er jo da utslipp fra lastebiler, utslipp fra husdyr, avfallsdeponi, og så videre. Og det som dere kan se, så er det tall fra 2009 til 2019 som blir vist i dag. Og nye tall blir publisert en gang i året da,
Og sånn som det er nå, så ligger det an til at 2020-tall kommer nærmere slutten av året, så det ligger cirka ett år bak utslippsåret da. Tidligere har det jo vært publisert senere på året, så vi prøver jo å fremskynde det mest mulig. Men ja, det er ulike forklaringer for at det tar såpass lang tid å få tallene klare. Som, ja, det kommer jeg litt tilbake til etterpå. Men uansett så er det viktig å vite at det er noen ting som ikke er med i klimagassregnskapet for kommunene sammenlignet med det nasjonale regnskapet. Og det er jo da kanskje viktigast, olje og gass offshore, det er jo da ikke inkludert, siden det ikke tilhører kommuner. Sjøfart utenfor kommunegrensene er heller ikke inkludert. Og luftfart, så er jo da take-off og landingsfasen til fly, det er inkludert, det er den kommunen det skjer. Men altså transporten mellom kommuner, det er ikke inkludert da. Fluorgasser er jo også en ganske viktig kilde nasjonalt, men der det rett og slett ikke finnes gode nok data til å kunne fordele det på kommuner. Og det gjelder jo noen andre litt mindre utslippskilder også, blant annet fritidsbåtene som har tall på nasjonalt, men det rett og slett ikke har god nok informasjon til å kunne si hvor store utslippene er på kommunenivå. Ja. Det var kort om rammer og metode. Og som jeg sa innledningsvis, er det et eget regnskap for utslipp og opptak fra skogarealer. Det er jo da en egen nettside, men den har samme format som det andre klimagassregnskapet. Og den viser jo en oversikt over utslipp og opptak og endringen over tid da. Og en endring, det kan jo være utslipp i form av nedbygde arealer, som ja, nedbygging av dyrka mark eller hogst, eller det kan være negative utslipp da. Og det er jo da typisk skogen som vokser og tar opp karbon. Og skog og myr er spesielt viktige da. Det er de som gjør de største utslagene. Skog i form av negative utslipp, og myr opptar som positive utslipp med nedbygging av myr. Så du ser her da, så er det 2010 og 2015 som blir vist, og planen er jo at 2020 skal komme neste år. Det er ikke bestemt når enda, men det er i hvert fall planen da. Og det er jo NIBIO, Norsk institutt for bioøkonomi, som lager tallet, både på nasjonalt nivå og for kommuner. Ja, og grunnlagsdataene for denne, disse dataene er jo da kartdata som sier noe om arealtypen. Og utslippsfaktorer fra landskogstakseringen, som er jo en ordning som, ja, det er noe som NIBIO gjør hvert, eller det er en pågående prosess egentlig, der de måler skogen og hvordan den vokser i Norge. De har vel, jeg tror det er over 20 000 observasjonsflater i hele landet, som blir oppsøkt en gang da, i løpet av 5 år, der de sier noe om skogen har vokst, eller om den har blitt hogd, og ja, hvordan massene har vokst da, i tilfellet. Og når du setter det sammen med kartdata, da, så vil du da få se en utvikling på de ulike arealene. Og det som er grunnen til at dette finnes, er jo fordi at kommunene har en viktig rolle. De beslutter mye av arealdisponeringen i Norge. Og dette verktøyet, det kan i alle fall hjelpe kommunene til å få en viss oversikt over de samlede utslippene og opptaket av karbon i kommunen. Og bare veldig kort, denne presentasjonen blir vel delt etterpå, så her ligger det linker til de ulike to sidene da. Det vanlige klimagassregnskapet til venstre, og regnskapet for utslipp og opptak fra arealer til høyre da.
Og så skal jeg si litt om hvordan utslippene blir beregnet. Mange tror at det er sånn at at vi har målt utslipp på alle sektorene, og sånn er det jo dessverre ikke. Ofte så må vi ta antakelser og bruke andre data for å finne ut hva utslippene er. Men i noen tilfeller så har vi jo innrapporterte utslipp fra punktkilder. Det gjelder spesielt olje- og gassutvinning og industri som rapporterer utslipp til Miljødirektoratet. Og da bruker vi jo det inn i klimagassregnskapet for kommuner. Men ofte nå så er det jo ikke sånn, og da må vi berekne utslipp basert på andre typer data. Og som regel så blir det gjort med det som vi kaller aktivitetsdata, som kan være antall dyr i en kommune, mengde husdyrgjødsel, jordbruksareal, areal med organisk jord, sånne ting som det. Og rett og slett ganger det med en utslippsfaktor for den gitte aktivitetsdataen. Da. Så har du kanskje en utslippsfaktor for husdyr i en kommune, og ganger det med antall husdyr, da, og da får du et utslipp. Sånn blir det gjort i de fleste tilfeller. Og så er det noen ganger at vi har modeller for å beregne utslipp. Og i klimagassregnskapet for kommuner så gjelder det blant annet veitrafikk. Det er kanskje vanskelig å se hva som står der, men det er ikke så viktig. Da har vi da en modell som heter NERV, som blir laget av Norsk institutt for luftforskning. Og den modellen bruker da ulike datakilder og setter det sammen og beregner utslipp. Og denne veitrafikkmodellen, den setter det sammen data fra Nasjonal veidatabank, som har informasjon om alle veier i Norge. Det er sånn stigning og fartsgrenser og så videre. Og så bruker vi informasjon fra regional transportmodell, som Vegvesenet bruker for å bestemme trafikken på veiene. Så bruker vi kjørelengdestatistikk fra SSB, som er informasjon om hvor langt bilene kjører, basert på EU-kontroller. Og detaljerte utslippsfaktorer. Og sammen, så når du setter dette sammen, da, så kan vi berekne utslipp utifra kjøretøyenes størrelse, hva drivstoff de bruker, hva type det er, euroteknologi, kjøresituasjon, sånn som hastighet, veitype, trafikkflyt og så videre. Så det er litt kort fortalt om hvordan utslipp blir beregnet. Hvem berekner utslipp? Som jeg har jo nevnt noen her, SSB er en viktig dataleverandør til oss. Kystverket leverer data for sjøfart. NILU leverer data for veitrafikk. NIBIO, skog og arealbruk. Og så har jo Miljødirektoratet noen data selv. Og det er jo vi som har ansvar for å sette alt sammen og kvalitetssikre det og publisere det. Og i og med at det er såpass mange forskjellige dataleverandører, Så kan vi ikke publisere taler før vi har fått data fra alle og kvalitetssikre det. Og det er jo noe av grunnen til at det tar såpass lang tid da, før taler er klare for et utslippsår. Og vi kan legge det ut på nettsidene. Og hva kan regnskapet brukes til? Det er jo først og fremst skal vise en oversikt over alle utslipp i kommunen, ikke bare kommunens virksomhet, men alle utslipp, og det vil jo fungere som et kunnskapsgrunnlag da. Både i form av de taler som ligger ute, men også metodenotater, den veiledningen som hører til. Og med å se på de totale utslippene, så kan en jo da bruke de til å prioritere klimatiltak og bestemme hvor en skal sette inn tiltak. Og når du har en tidsserie, så kan du bruke det til resultatoppfølging og vurdering av måloppnåelse mot klimamål, hvis kommunen har det. Og som Lise i Hamar snakker om, så kan det være grunnlagsdata for klimabudsjett.
eller en klima- og energiplan. Og så er det det med effekter av tiltak som kan være vanskelig. Regnskapet skal jo i utgangspunktet fange opp effekten av de fleste tiltak, og det jobber vi jo mot at det skal, men det kan jo være vanskelig. Og når du har en utslippsutvikling, så kan det jo være vanskelig å vite hva som har ført til at utslippene har endret seg da. Det kan jo være ting som befolkningsvekst, rett og slett, konjunkturer i næringslivet, årlige variasjoner i været. Det er mange faktorer som kan påvirke det. Og så har du jo også nasjonale virkemidler, for eksempel elbilfordeler. Og så kan du ha lokale virkemidler, sånn god arealplanlegging, tilrettelegging for sykkel. Og regnskapet viser ikke hva som fører til endringene da, og oftest må man ha lokal kjennskap for å si noe om hva som har ført til de endrede utslippene. Ja. Det var det, og så vil jeg bare si det at jeg snakker om de direkte utslippene, og det betyr ikke at utslipp som skjer andre plasser ikke er viktig. Det er jo forskjellige grunner til at det ikke blir vist. Det er jo rett og slett veldig vanskelig å finne gode tal på det. Det krever enorme mengder data. Og ofte er det bedre hvis du skal se på utslipp i et livsløpsperspektiv, da. Altså utslipp i hele verdikjeden fra utvinning av råmaterialer til produksjon, distribusjon, bruk, resirkulering og avfall. Så er det ofte best å se på enkeltprodukter, rett og slett. For det, hvis du skal se på hele kommunen, så krever det enorme mengder data. Og nå begynner det å komme en del tjenester som tar tak i det, og det er jo veldig bra. Og så skal ikke jeg gå mer inn på det, men jeg tror det er i hvert fall det er viktig å ha flere tanker i hodet, og både se på de direkte utslippene i noen sammenhenger, men se på livsløpsutslipp i andre sammenhenger da. Så jeg tror jo at begge ting er viktig. Ja. Da tror jeg bare skal ta en rask gjennomgang av nettsidene. Så da tenker jeg at jeg bare stopper presentasjonen og så viser frem nettsidene rett og slett. Sånn, da går jeg ut ifra at dere ser nettsidene. Jeg håper at en del har vært inne der og sett det før, men for noen er det kanskje nytt. Og sånn som de fungerer er at du kan søke på en kommune eller fylke her oppe. Sånn som nå er jeg inne på Bodø da. Og da får du først en oversikt over utslippene i kommunen, fordelt på de sektorene som dere kan se her nede. Du kan nå velge å se på det som en tabell her. Og ofte så vil du kanskje få litt mer detaljer, og da kan du trykke inn på de ulike sektorene her oppe da. For eksempel oppvarming, og da viser det på forskjellige fyringsprodukter her nede. En viktig funksjon, mange vil kanskje ha dette i Excel-format, og da kan du laste ned til Excel fra den kommunen du er inne på, her oppe til høyre. I tillegg da, så er det jo en del tilleggsinformasjon på de ulike sektorene, så dette vil være avhengig av hva sektor du er inne på her oppe. Nå er jeg inne på oppvarming, og da vil du få litt relevant tilleggsinformasjon, kanskje som er direkte knyttet til utslippsberegningene, eller som bare kan være interessant i andre sammenhenger da. Og så er det litt beskrivelse av dataene her. I tillegg til en link til en mer detaljert beskrivelse i metodenotatet her nederst. Lenger nede ser du da en link til den andre siden som vi snakker om, for skog og annen arealbruk. Den ligger her. Spørsmål og svar vil jeg anbefale å gå inn på hvis det er noe som dere lurer på knyttet til klima- og gassregnskapet. Der har vi prøvd å legge inn svar på en del vanlige spørsmål. Beregnet effekt av klimatiltak, det er det jeg skal snakke om nå til slutt da, der det ligger en del Excel-ark.
Så det skal jeg trykke inn på noe øyeblikk, så skal jeg bare vise en siste ting. Her nede kan du laste ned utslippsregnskapet for alle kommuner, hvis du vil det, i Excel-format. Og så kan du kontakte oss med å trykke her. Hvis du har spørsmål, så sender du en e-post til oss da. Så da trykte jeg inn på det som heter beregn effekt av ulike klimatiltak, og på denne siden så ligger det da en nedlastingslink til ulike verktøy som det er jo 16 ulike verktøy i dag som er tilpasset valgt ut utifra der kommunene kanskje har mulighet til å påvirke utslippene nå. Jeg skal ikke gå gjennom alle malene, det anbefaler jeg at du kan gå inn og se på selv. Men jeg tenkte jeg bare skulle vise et av de verktøyene for at du kan se hvordan de ser ut. Sånn. Så her er det lastet ned et verktøy som heter da person- og varebil, teknologi- og kjørelengdetiltak. Og alle er jo satt opp på samme måten egentlig, da du har en liten beskrivelse av tiltaket her oppe. Veiledning, hvordan du bruker arket oppe til høyre. Og så må du legge inn data litt lenger nede her. Og for dette arket da, det beregner jo da tiltakseffekten hvis du endrer kjøretøyteknologi. Og det kan jo for eksempel være å gå fra en bensinbil til en elbil da. Så du legger inn informasjonen her. Du velger hva type bil du har, euroklasse, hvor mange kjøretøy du skal bytte ut, hvor langt du kjører per år. Og så må du legge inn hva kjøretøy du bytter det ut til. Og når du har gjort det, da, så vil du få en tiltakseffekt her nede i tonn CO2-ekvivalenter. I tillegg så vil det være litt mer informasjon her nede i hva grad det tiltaket du gjennomfører vil bli fanget opp i klimagassregnskapet. Om du kan verifisere tiltaket og hva effekt tiltaket vil gi over tid. Og så vil jeg også presisere en ting at når du snakker om 16 tiltaksark her, og det finnes jo mange flere tiltak man kan gjennomføre som ikke blir vist på den nettsiden. Men mange av disse arkene har en del bakgrunnsinformasjon som kan være nyttig å ta i bruk, kanskje i sammenheng med andre klimatiltak. Så hvis du er litt godt kjent med Excel, da, så er det jo, kan du velge ark her nede. Og hvis du da finner bakgrunnsdata, så kan det være informasjon der som er nyttig å bruke. For eksempel utslippsfaktorer. Og på denne malen da, så vil du da finne utslippsfaktorer i gram CO2-ekvivalenter per kilometer for ulike kjøretøy. Og dette vil da variere etter hva beregningsmal du er inne på. Ja, Espen, jeg vet ikke hvordan det ligger med tida. Er det kanskje greit å gå over til spørsmål? Ja, jeg tror det. Det har jo vært en grundig og god gjennomgang så langt. Så da er det anledning til å stille Thomas spørsmål. Takk skal du ha, Thomas. Det var, ja, var hyggelig. Det var godt presentert. Jeg tror jeg forstod det meste. Det selv om utgangspunktet er et teknisk fag, så det er godt gjort. Du har fått der et spørsmål her som er kanskje mest til deg. Hvordan fordeler man utslippene på internasjonal luftfart? Ja, i det nasjonale regnskapet så er det jo sånn at det som er inkludert i Norges utslipp er jo luftfart mellom to norske lufthavner, og kun det egentlig. Så alle fly som går fra Norge til utlandet, de blir rapportert til FN, men de er ikke inkludert i de utslippene som du ser. I år var utslippene til Norge 49 millioner tonn, og de internasjonale utslippene er ikke en del av det da. Selv om vi har oversikten over hvor store det er, så er det vanskelig å fordele ansvaret til ulike land for sånne internasjonale reiser. Nettopp. Så det er ikke sånn at avgang og landing for eksempel er inkludert i det norske regnskapet?
ikke for internasjonal luftfart. Men det er litt annerledes for klimagassregnskapet for kommuner. Der er det da alle flyavganger og landinger som er inkludert, både norske og internasjonale. Men det er kun det som skjer innenfor kommunegrensen. Ja. Så når du flyr fra Oslo til Bergen, så de utslippene som skjer mellom Oslo og Bergen er jo ikke bare inkludert i noen av kommunene sitt regnskap. Og det er en sånn vurdering som du må gjøre da, men der er det vanskelig å fordele utslippene på kommunene, rett og slett. Ja, ja. Det er et annet spørsmål her, men jeg tror kanskje vi skal ta det til Lise og Molde kommune etterpå. Vi kan ta det i fellesskap etterpå. Vi skal ta en liten beinstrekk nå før vi går til Molde. Jeg tenker folk skal få lov å ta 3 minutter for å fylle opp kaffekoppen sin før vi er tilbake. Jeg har bare lyst til å ta en ting med deg, Thomas, fordi når vi er ute og treffer kommuner og har samlinger og sånn, så er det en gjenganger, en slags kommentar som vi får. Det er ofte at ja, men veldig mye av utslippene vi har her er ikke vår feil. Mm. Så de har en flyplass, eller de har en motorvei som går gjennom kommunen, som gjør at de opplever at de får på en måte liksom skylda for uforholdsmessig store utslipp. Da. Det er vel min reaksjon på det, er vel på en måte ikke se på det på den måten. Det er jo ingen som straffer kommunene direkte for det, og det er vel i hvert fall ingen liksom på statlig nivå som tenker at dette er kommunene sin skyld heller. Man må på en måte tenke på dette regnskapet som noe annet, og bruke det til noe annet enn en sånn konkurranse mellom kommunene, eller? Ja. Ja, helt klart. Det er jo veldig stor variasjon mellom kommunene. Og jeg pleier å si det at ikke se på utslipp per innbygger. Det blir veldig misvisende, fordi at noen kommuner har store industribedrifter og så lignende. Men jeg tror det har en verdi og at alle har kunnskap om hvor utslippene kommer fra, selv om de ikke nødvendigvis kan gjøre noe med det, og at det er deres feil at de er der de er. Så er det nyttig å vite om det, og så kan man heller ta det ut hvis man skal lage en klimaplan eller et budsjett, da, og heller fokusere på det man faktisk kan påvirke i kommunen. Ja. Ja, og som du sier, nyttig å vite om at de er der og hvor de kommer fra, og så kan man jo velge om man skal forsøke å påvirke det på en eller annen måte, da. Selv om det ikke er kommunens egen skyld at de faktisk er der. Ja. Ja. Ja, men veldig bra, Thomas. Vet du hva? Jeg tror alle trenger en beinstrekk på 3 minutter, så vi tar 3 minutter nå og er tilbake igjen klokken 10.37 for innlegget til Molde. Så ses vi da. 10.37 er vi tilbake. Kjempefint. Da er klokken 10.37, og vi setter i gang igjen. Og da skal vi få høre fra Molde kommune om hvordan de har laget klimabudsjett. Og det er to flinke folk fra Molde som skal snakke om dette. Det er Rita Nerland, og så er det Martin Fowler. Og Martin, du er først. Ordet er ditt. Takk for det. Så jeg heter Martin Fowler og er klima- og miljørådgiver i Molde kommune. Og har med meg Rita Nerland, som er teknologi- og bærekraftrådgiver i kommunen. Og sammen skal vi prate litt om klimabudsjettarbeidet hos oss. Så vi har delt opp presentasjonen i 4 deler. Jeg skal prate litt først om bakgrunnen for arbeidet, hvorfor vi lager klimabudsjett hos oss. Så kommer vi til å prate litt om prosessen i år, som var preg av at det var første gang kommunen lagde klimabudsjett. Så kommer vi til å ha en del om hvordan vi brukte veilederen til KS. Og så til slutt så tar vi en oppsummering. Og i løpet av presentasjonen, på slutten av hver del, så kommer vi også til å vise til noen kanskje spesielt viktige punkter som vi ønsker at dere sitter igjen med i dag. Så helt først bakgrunnen. Og da vil vi innledningsvis si og understreke at forskjellige kommuner har forskjellige utgangspunkt for å lage klimabudsjett. Det betyr at det vi presenterer i dag er ikke noe
noe fasit, men det er kun våre erfaringer og tanker rundt det å lage klimabudsjett i en mellomstor norsk kommune som ikke har hatt klimabudsjett før. Så noen viktige punkter på vår vei mot et klimabudsjett. I 2019 så erklærte kommunestyret i tidligere Molde kommune klimakrise. Og det tenker vi er viktig å nevne her i dag, fordi det viser en felles forståelse og erkjennelse, i alle fall politisk, av det vi står overfor. Og det banet også da vei for at i kommuneplanens samfunnsdel, som det vedtatt i år, så har vi et mål om at kommunen skal være klimanøytral, kommunesamfunnet skal være klimanøytralt innen 2050. Og i samfunnsdelen så ligger det også et ønske om at vi skal ha et klimabudsjett som styringsverktøy. Og vi setter veldig pris på at det står dette med styringsverktøy her. Det står ikke at vi skal ha et klimabudsjett, punktum. Men det står at vi skal ha det som et styringsverktøy. Og det er viktig fordi det legger fokuset på hva som er essensielt her. Det handler om å bruke dette til å få på plass tiltak, til å faktisk gjøre noe. Så er det sikkert noen av dere som sitter her og tenker, ja, men mangler det ikke noe? Er det ikke noe her dere trenger egentlig før dere kan lage klimabudsjett? Og vi vil være enige i det. Vi har ikke noe klima- og energiplan. Og vi hadde ikke noe mer konkret enn det klimanøytral-begrepet som er brukt i samfunnsdelen. Og heller ikke der så var det definert. Så tidligere i sommer så fikk vi da en sak hvor det ble definert noen litt mer konkrete mål som vi kunne bruke i arbeidet med klimabudsjettet. For vi måtte bare erkjenne at vi ikke hadde tid til å lage en egen klima- og energiplan i tide. Og i den saken så legger vi da noen mål for Molde-samfunnet, reduksjoner innen 2030 og 2050, og har også en definisjon av det klimanøytral-begrepet som brukes i samfunnsdelen. Og noe som er ganske viktig her, og det går litt inn på det Lise snakket om med tanke på systemgrenser, er å være opps med tanke på ordbruk i arbeidet, og kanskje spesielt når man begynner i en kommune som ikke har laget klimabudsjett før. Og det går både ut på å definere ord som klimanøytral, men også tenke litt gjennom hvilke ord man bruker, for eksempel når man setter mål. Så vi valgte i denne konteksten her da, å ikke si Molde kommunes direkte klimagassutslipp er redusert, fordi vi erfarer at en del da leser det til å bety at ja, men det er kommuneorganisasjonen, det er virksomheten som skal redusere utslippene, og det er jo ikke det vi mente med dette. Så noen viktige punkter som vi vil at dere skal sitte igjen med. Vi har vært litt inne på dette. Selv om en klima- og energiplan ikke er nødvendig, og det har vi kanskje vist, så anbefaler vi å ha det på plass. For det kan gi rett til klimabudsjettet. Det kan definere noen innsatsområder. Men det kan også, tenker vi, da, gi forankring til de tiltakene som legges inn i budsjettet. Spesielt hvis man har hatt gode medvirkningsprosesser i utarbeidelsen av klima- og energiplanen. Hvor man har involvert bredt, så kan det kanskje gjøre det enklere å få støtte for de tiltakene som foreslås inn i klimabudsjettet. Og punkt to er egentlig at dette ikke handler om å lage klimabudsjett, mener vi. Det handler om å få på plass og gjennomføre tiltak, og klimabudsjettet er verktøy vi bruker for å gjøre dette. Det betyr at man ikke bør ha så altfor mye fokus, spesielt i begynnelsen, på selve produktet. Altså fokuset bør være på å jobbe med enheter, virksomheter i kommunen, få på plass tiltak,
Og så går det andre seg til litt etter hvert. Så litt om prosessen hos oss. Vi hadde da en arbeidsgruppe på 3 personer. Det var Rita og meg, og så en analyserådgiver som dessverre måtte gå ut av gruppa ganske tidlig. Og noe dere også kanskje ser, og spesielt dere som har lest den veilederen fra KS, så har ikke vi noe representasjon inn i denne gruppen fra økonomiavdelingen, og det er noe vi absolutt vil anbefale. Altså å ha med noen fra økonomi. Med tanke på tidsbruk, så startet vi opp i midten til slutten av april, og hadde jo da, hvis man tar med det at man må levere politiske saker ganske tidlig, og folk tar sommerferie på ulike tidspunkt, så hadde vi rundt et halvt år. Og vi opplevde at dette var lite, det var ikke så alt for mye tid. Og en annen sentral utfordring eller forutsetning var jo at dette er en organisasjon som ikke har laget klimabudsjett før. Så vi helt i begynnelsen valgte da å fokusere arbeidet i år på teknisk sektor. Så det er en sektor som da har en del avdelinger, enheter, som sitter på ganske betydelig verktøy som kan få ned utslippene. De første månedene så hadde vi sånn oppstartsperiode. Vi hadde en del temapresentasjoner, blant annet for alle lederne i kommunen. Vi var inne hos kommunedirektørens ledergruppe. Vi hadde veiledende møter for de som ønsket det i teknisk sektor. Og på slutten av denne perioden i midten av juni, så hadde vi da bedt enhetene i teknisk sektor om å komme med forslag på tiltak som vi da kunne jobbe videre med. Perioden etter dette, fra midten av juni til slutten av august, så jobbet vi litt mer målrettet med de tiltakene som var meldt inn, virkemidler og referansebane. Og vi fant jo ganske fort ut av at man kan bruke ekstremt mye tid på dette med å tallfeste forventa utslippsreduksjoner, referansebane og så videre, og at det kan ta fokuset vekk fra andre tiltak som kanskje er nyttige, men som det er vanskelig å kvantifisere. Et eksempel fra oss er at siden vi er i startfasen, så har vi valgt å fokusere en del på kunnskapsbyggende tiltak. Så vi har blant annet inne i klimabudsjettet prosjektstilling hos Arealplan, som skal se på arealplanlegging og klima, og en prosjektstilling hos innkjøps, se på anskaffelser og klima. Og dette er jo tiltak eller virkemidler som er ganske... Hei tilbake. Ja, det hører deg. Dette er jo tiltak og virkemidler som er ganske vanskelig å tallfeste, men som vi kanskje mener er noe av det viktigste i hele budsjettet. Så på høsten så jobbet vi videre med forankring, ba enhetsledere som kom til å få ansvar for tiltak om å bekrefte dette. Det så vi på som ganske viktig. Vi hadde også en siste gjennomgang med kommunedirektør for å få hennes tilbakemeldinger på klimabudsjettet. Og så ble dette da vedtatt som en del av budsjett- og økonomiplanen forrige torsdag. Så noen viktige punkter herfra. Økonomi må være med. Spørsmålet da blir som medlem av prosjektet eller som eier eller leder av prosjektet. Det vet ikke vi, men de bør absolutt være med. Vi vil anbefale å legge vekt på kunnskapsbyggende tiltak, om det betyr at man legger inn prosjektstillinger eller noen midler til konsulentbistand, så er det behov for mer kunnskap ute hos enhetene, det ser vi absolutt. Og så vil vi anbefale, spesielt i begynnelsen, ikke bruke så alt for mye tid på kvantifisering av tiltakseffekt.
Yes, da skal jeg steppe inn litt og se litt om hvordan vi brukte veilederen som Lise presenterte i stad. Først så vil jeg bare ha sagt det at vi syns det var en veldig god veileder, og at vi fant den spesielt nyttig i defineringsfasen av klimabudsjettarbeidet. Og at denne veilederen ga oss et felles språk for å kunne snakke om klimabudsjettet. I de neste slidesa her nå så skal jeg se litt om forutsetningene, hvilken tilnærming vi hadde til arbeidet, og til slutt beskrive noen eksempel på hvordan vi brukte veilederen. Vi brukte veilederen på bakgrunn av de forutsetningene her. Som nevnt så var dette vårt første år med klimabudsjett, og det med klimaarbeid var et nytt fagområde i kommunen. Vi kom sent i gang, synes vi selv, og det at vi er en mellomstor kommune. Så med de forutsetningene her til grunn, så sa det seg selv at vi ikke kunne gjøre alt på en gang, og dette førte til at vi tilnærmet oss veilederen på følgende måte. Vi brukte veilederen for å sikre en god retning på arbeidet, og vi brukte veilederen til å finne svar på hvor det er lurt å starte, og hvilke aktiviteter som er viktigst. Så veilederen sa oss noe om rekkefølge på aktivitetene. Vi tilnærmet oss også veilederen som et oppslagsverk for definisjoner. For i veilederen så finner man mange nyttige og tydelige definisjoner, og vi brukte de her definisjonene flittig i kommunikasjon med andre. Summa summarum så kan man si at vi plukket og mikset det vi fant relevant fra veilederen til her første året, og at vi håper å kunne ta inn enda mer av anbefalingene til neste år. Så noen eksempler på hvordan vi konkret brukte veilederen. Rådet om å sette ned en tverrfaglig gruppe og å integrere prosessen med økonomiplaner brukte vi. Vi brukte også rådet knyttet til det å sette konkrete utslippsmål, og også rådet knyttet til hvordan de her målene burde utformes. For eksempel så brukte vi avgrensningen til Miljødirektoratet sin statistikk og 2009 som referansår. Og de her målene og måten vi valgte å sette på en måte systemgrensen, det var også anbefalinger fra veilederen. Så vi avgrenset det til å omhandle det geografiske området Molde kommune. Vi brukte også rådet om å utarbeide resultatindikatorer for tiltakene og virkemidler i klimabudsjettet. Og vi tror det blir enklere å følge progresjonen på de ulike tiltakene gjennom å ha de her indikatorene. Til slutt så synes vi flere av figurene i veilederen er både fin og pedagogisk, og de her har vi gjenbrukt i presentasjoner både internt og eksternt. Nederst her så slenger jeg opp en link til klimabudsjettet vårt for dere som har lyst til å se hvordan det endte opp med å bli. Ja, viktigste læringspunktet fra bruk av veilederen, det er nok, i hvert fall hvis det er første året, plukk og miks det dere finner relevant. Og se på veilederen kanskje som en gullstandard som en skal tilnærme seg mer og mer etter hvert. Nå til slutt så skal jeg ta en kort oppsummering av det vi mener er de tre viktigste læringspunktene fra prosessen med klimabudsjettarbeid. Først, hold stø kurs og husk på hva klimabudsjettet egentlig handler om. Det er et styringsverktøy for å nå vedtatte mål om klimagassreduksjon. Husk det gjennom prosessen. Nummer to, kvantifisering. Ikke bruk mye tid på kvantifisering av effekter, da kan man ende opp med å utelate viktige tiltak. Kvantifiser det dere kan, men inkluder også tiltak dere ikke klarer å kvantifisere. Til slutt så er det det med forankring. Sett av tid til forankring,
Og med dette så mener vi forankring av klimabudsjettarbeidet i seg selv, og hvordan det henger sammen med de mer kjente politiske og administrative prosessene, men også bruke tid på å forankre hvordan ansvarsfordelingen knyttet til klimatiltaket i klimabudsjettet skal være. Så det var det vi hadde tenkt å si. Og nå åpner vi for spørsmål. Tusen hjertelig takk, Rita og Martin. Da er det, som Rita sa, bare å komme med spørsmål. Det kom et spørsmål her tidligere. Jeg vet ikke, Lise, hvis du er med nå, og i og for seg gjerne også Thomas, dukk gjerne opp på skjermen, for nå kan det godt komme spørsmål som flere av dere kan bidra til å svare på. Det kom et spørsmål her i stad fra en som sier, vi har en utdatert klimaplan som skal revideres. Bør denne på plass før man går i gang med klimabudsjett, eller er det hensiktsmessig å kjøre parallelle prosesser? I Molde så sa dere vel at dere ikke hadde noen klimaplan før dere gikk i gang. Jeg vet ikke, Martin, hva tenker du om dette spørsmålet? Hva ville du anbefale? Jeg tenker litt som jeg sa tidligere, at det er ikke nødvendig, men det kan være nyttig å få det på plass før. Jeg synes jo det høres litt voldsomt ut å gjøre begge deler samtidig. Så jeg ville kanskje anbefalt å få det på plass først, ja. Mm. Å få en klimaplan på plass først? Riktig. Ja, ja. Hva tenker du, Lise? Er lov å være uenig? Ja, nei, jeg tenker at hvis du har et mål og en retning på klimaarbeidet, så kan du fint lage et klimabudsjett og lage klimaplan etterpå. Men kanskje vanskeligere hvis det liksom ikke er noe politikk på klimaområdet i det hele tatt. Da bør du begynne med klimaplanen. Hva er det viktigste, tenker dere to, av følgende alternativer? Forankring for klimaarbeid i virksomheten, eller en plan for hvordan det gjøres? Eller en plan for hva man skal gjøre? Forankring, eller ha en plan for hva man skal gjøre? Eller må man ha begge deler? Ja, hvis jeg skal svare først, da er jeg... Jeg tror man må ha begge deler, men du får ikke gjennomført planen hvis du ikke har forankring. Mm. Så det hjelper veldig lite å ha den planen hvis du ikke har det. Mens du kan faktisk få gjort ganske mye uten en plan, men det blir jo mindre systematisk, selvsagt. Nettopp. Ja. Ingen flere spørsmål her akkurat nå. Det er bare å komme igjen, folkens. Det går an å ta ordet også. Bare rekke opp hånda og kaste det ut på. Så, eller legge inn et spørsmål i chatten. Hva, Martin og Rita, hva har vært det mest krevende i arbeidet deres? Altså, dere er da to personer som har vandret rundt i gangene. Og prøvde å få til dette arbeidet. Hva har vært det vanskeligste? Ja. Rita, jeg vet ikke om du vil gå først, eller jeg har noe. Jeg vet absolutt hva det vanskeligste er for meg. Ja, Martin. Jeg synes det har vært en utfordring, og det går litt på dette med forankring, men å få... andre som kanskje ikke tenker på sitt ansvarsområde, eller andre som ikke tenker at de har noe særlig ansvar for klima, og forstå at de faktisk ikke bare har et ansvar, men sitter på ganske betydelige verktøy som kan brukes i det arbeidet. Det synes jeg har vært utfordrende. Har du et helt konkret eksempel, uten å nevne navn? Det blir vanskelig uten å nevne navn. Men jeg kan jo si at en av grunnene til at vi i år valgte å invitere til innspill fra enheter, framfor å være veldig som framoverlent og kravstore, var nettopp dette å prøve å få
på folk til å se at oi, vi sitter faktisk på, vi gjør allerede kanskje noen ting som, som har en positiv klimadimensjon. Rita, hva opplevde du som mest utfordrende? Jeg må nok henge med på Martin også. Det var det samme som han nevnte jeg hadde tenkt å dra fram. Men hva gjorde dere da? Hva var nøkkelen til suksess? Hvordan fikk dere til endring? Dialog. Prate med folk, ja. Det er veldig nyttig. Og knytte noen relasjoner på tvers og mellom sektorer. Kanskje samle litt flere enheter rundt samme bord for at man kan diskutere litt felles utfordringer. Det fant vi nyttig. Ja. Jeg vil gjerne høre også fra Lise, men bare det kan jo kanskje være hvis kommuneledelsen eller kommunestyret har vedtatt noe, vet ikke om det da vedtatt noen mål, ambisiøse mål, jeg vet ikke om det da er fristende å gå rundt i organisasjonen og si hei, nå er det vedtatt, nå må du gjøre sånn og sånn. Jeg vet ikke om det er den riktige fremgangsmåten, eller om det er, jeg vil gjerne høre hvordan dere gjør det. Er det sjarm? Er det logisk tenkning, argumentasjon? Hva er det? Lise, hva har vært deres strategi? Jeg slår et slag for nudging. Små dytt i enhver sammenheng der det er hensiktsmessig. Det er kanskje min strategi. Det hjelper veldig lite å si at dette er vedtatt. Det skjer ingenting på grunn av det. Det vet sikkert alle som jobber i en kommune. Det er ikke sånn det funker. Du må få folk interessert i å gjøre det selv. Og ikke minst tro at det er deres idé. Men helt konkrete, har du noen sånne helt konkrete grep? Har du innført noen rutiner? Noen sånne regelmessige møter av noen slag? Eller noe, hvordan? Men noen har jeg det. Mens andre er mer sånn tilfeldige og litt ut fra prosjekt. Men så er det jo det er liksom noen nøkkelpersoner da, som alltid er med på en idé eller et prosjekt, eller som alltid liksom gløder for å gjennomføre noe. Så at, det å kanskje være litt åpen for at forskjellige strategier kan funke i forskjellige deler av organisasjonen. Ja. Har du noen tanker om det? Er det sånn, tenker du da at okay, da, nå velger jeg å forholde meg til de som er mest positive i utgangspunktet, og så satser vi på at det kanskje kan få en sånn snøballeffekt, at andre ser at det nytter og sånn, eller er det den veien du går? Ja, faktisk. Ja. For at de smitter jo i egen avdeling, og det er mye lettere at de smitter internt enn at jeg skal prøve å gjøre det. Ja. Martin og Rita, har dere liksom samme strategi hos dere, eller tenkt litt annerledes? Ja, ganske lik strategi. Jeg vil bare nevne et sånn veldig lavterskel ting man kan gjøre helt i begynnelsen hvis man sitter i en kommune og kanskje føler seg litt ensom. Og det er å invitere bredt til disse webinarene deres hos Miljødirektoratet. Vær inne på den siden ganske ofte og inviter til dem, fordi en ting er å høre fra en klima- og miljørådgiver, ok, dette er viktig, men når man ser eksempler fra andre kommuner, så er det gull verdt. Benytt anledningen til å spørre deg nå da, Martin. Hva er det som funker bra med den type opplæring eller disse webinarene da? Er det den praktiske kunnskapen du får? Er det det å se at andre allerede har gjort det? Er det økonomiske argumenter som teller, eller er det moralske argumenter? Det lurer jeg litt på. Hva er det som betyr noe? Jeg kan jo si fra min erfaring, så er det nok en god del av det praktiske, at man ser at dette er gjennomførbart, og det er kanskje ikke så komplisert, eller trenger ikke være så komplisert, som kanskje føles ut som da, når man sitter i en kommune som skal gjøre dette for første gang. Ja. Vi har fått et spørsmål. Kan dere si noe om klimapotten deres? Er dette midler øremerket til klimatiltak, eller er det inkludert drift og investeringer i budsjettet? Jeg vet ikke hvem av dere som hadde klimapotten. Vi prater litt om det, Rita. Molde kommune. Vi har en klimapott, ja. På nå, i hvert fall, 1,5 millioner i året. Det er driftsmidler.
De rent sånn budsjettteknisk så ligger de hos analyse- og utviklingsavdelingen, og midlene blir spredt utover på klimatiltak derifra. Og i klimabudsjettet så kommer det fram på en måte hvordan de ulike tiltakene er finansiert. Så noen av klimatiltakene er finansiert gjennom den klimapotten, mens andre er finansiert gjennom enhetene sine ordinære budsjett. Og måten vi har prioritert klimapotten på er at vi er litt sånn samme som klimasats egentlig. At hvis det er utløsende for gjennomføring av tiltaket, så har vi valgt å prioritere og støtte det gjennom klimapotten. Men 1,5 millioner i året, det når vi jo bare så langt, så har vi vært helt avhengig av å hekte det på allerede, altså enhetene sine eksisterende budsjett også da, og rammer. Et spørsmål fra meg i den forlengelsen. Har dere, både i Hamar og Molde, har dere noen sånn interne gulrøtter for de som tar tak i klimaarbeidet? Kake på fredag hvis du har gjort noe bra for miljøet, eller? Nei, ikke kake akkurat, men det vi kanskje har prøvd å lagt litt vekt på er jo at man gjennom den klimapotten vi har fått nå for eksempel, faktisk kan få støtte derifra og på den måten få muligheter til å videreutvikle og innovere i sin enhet og samtidig gjennomføre klimatiltak. Da, så prøve å se litt sånne vinn-vinn-muligheter sånn at enhetene får gjennomført ting de kanskje ikke har kunnet ha prioritert tidligere og som også har gevinster for klima. Da. Så, ja. Så det er jo en gulrot. Ja. Lise, har dere noen sånne interne virkemidler? Nei, vi har egentlig ingen gulrøtter i det hele tatt. Jeg har ikke noe budsjett engang. Ikke til kake heller? Ikke til kake heller. Ringe i bjella hver gang noen. Nei, ja, men jeg tror vi er ganske gode på liksom å presentere også til media og sånn, da, de tiltakene som er bra. Mm. Så å skape god stemning er vi i hvert fall ganske gode på, for de som er på prosjekter. Men det er lite penger å hente til klima her, så det er søknader som gjelder for vår del. Det er et spørsmål. Har det vært behov for ekstern hjelp som krever ekstra finansiering for å få i havn klimabudsjettet? Lise, har dere brukt det? Nei, i utgangspunktet ikke. Vi fikk jo litt hjelp av Asplan Viak, det er mange år siden, for å liksom se på fotavtrykket til organisasjonen, og også noe basert på forbrukerundersøkelser for Hamar-innbyggeren. Bare sånn for å ha et utgangspunkt for å jobbe med tiltak, men vi har ikke brukt det direkte inn i liksom klimabudsjettet, sånn at vi har ikke brukt noen konsulenter. Martin, du sa vel i din presentasjon at det kunne være viktig. Altså, det var i hvert fall viktig å skaffe seg kunnskap, men har dere brukt noe eksternt her? Ja, det kunne jo vært aktuelt for den kunnskapsdelen. Vi har brukt noe konsulent, men ikke i hovedsak ikke i årets prosess. Det har vært mer rettet mot neste år. Da har vi fått noe forslag på mulige tiltak som kan være aktuelle neste år. Da. Ja, ja. Ok. Jeg ser ikke noen flere spørsmål her nå, og da tenker jeg at vi skal runde av. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk til dere, Thomas og Lise og Rita og Martin, for at dere tok tid til dette, delte av kunnskapen deres. Og så er det på'n igjen om ikke så alt for lenge, på tirsdag med en ny runde. Og da er det vel klimatilpassningskurset som sin tredjedel da, og så er det ny sesjon igjen også neste torsdag. Så dere får bare følge med i programmet og håper vi ser mange av dere også i neste uke. Så takk for i dag. Ha en fortsatt fin dag alle sammen. Takk for i dag. Takk for i dag. Takk for i dag.